Ja. Det var jo, vi hadde jo vært ute i flere timer liksom, og det var med de andre, og så var det veldig god kjemi mellom oss. Og etter hvert så skulle de andre, og vi hadde drukket en del, og så skulle de andre på nach. Og så prøvde jeg liksom å hinte til om kanskje hun ville være med hjem til meg i stedet for å dra på det nachet, og så virket hun gira med en gang. Og da tenker jeg at det er bankers liksom, og så drar vi hjem til meg, men da er det liksom plutselig sånn, hva er det du driver med liksom? Og bare som om det var veldig rar, liksom, at det ikke var det hun hadde tenkt det hele tatt da. Og da hadde du hooka til det? Da hadde vi hooka, vi hadde klina, og det var liksom foran de andre og sånn liksom, det var ikke noe sånn i det hele tatt, så det var veldig kortende at vi skulle gjøre det liksom, men så... Kanskje hun hadde et eller annet... At hun egentlig hadde tenkt, men så... Det er typisk at det er sånn traume... Ja, at hun hadde en kjip opplevelse med det tidligere. Liksom. Hvordan var det hun reagerte? Det var ikke noe sånn... Nei, hun bare reagerte som om jeg var idiot liksom, at det ikke var det hun hadde tenkt da. Ja, det kommer til å høres litt rart ut, men vi kunne jo kanskje gjort det vi to da. At vi to skal? Ja. Eller trenger ikke å... Ja. Nei, bare glemte det. Jo. Det... Jo, vet du hva? Fuck it, det gjør vi. Skal vi det? Et klapp for deg, et klapp for meg. Tja, tja, tja. Yeah.